Da er det tema igjen, andre time, frelsesvisshet. Kjære Jesus, vær her med din Hellige Ånd fortsatt. Takk at du vil ha med oss å gjøre. Takk at du vil snakke med oss. Takk at du har frelst oss. Amen. Det første verset som jeg vil si noe om, Romerbrevet, kapittel 3, og vers 22 på slutten av det, og så 23 og 24. Og dette er jo så, i hvert fall, nå bare sier jeg hvordan jeg har det da, at dette er jo så fullpakket av sannhet at vi må jo bruke 50 år på å komme til bånds i det. Føler du ikke det sånn? Jeg føler det sånn der, det er en lang setning, og som en haug med sånne poengord. Så dette var ment positivt, altså. Jeg sa ikke noe negativt om Bibelen, altså. Tvert imot, jeg sa noe positivt om det, men jeg sa litt, kanskje noe mer negativt om meg, da, at det er så mye informasjon. Ta, hør på den. For det er ingen forskjell. Alle har syndet og mangler Guds herlighet. Det er da noe visst sånn trøstefullt med, på en måte. At Jesus visste, og Gud visste om dette her. Så det handler ikke om det, altså, at han frelste noen som var på en måte verd å bli frelst, eller noe sånt. Det er ingen forskjell på dere, til sjuende og sist, innenfor Gud. Så der står vi likt. Ingen helt fortrinn at de er født i bedre slekte, eller noen er sikkert født i bedre slekte, men det er ikke noe fortrinn innenfor Gud. Det er litt godt å vite det. Og så kommer det da, det med som første ting, det er ingen forskjell. Alle har synder, mangler Guds herlighet. Det er jo på en måte en negativ opplysning, men samtidig en veldig nøkkelopplysning for meg og deg. Og så kommer neste, og de, altså de som ikke har noe forskjell på, og de blir rettferdiggjort for intet av hans nåde ved forløsningen i Kristus Jesus. Det er en drøy setning. Her er det mange ting. Altså for det første, vi blir rettferdiggjort. Det skal vi si litt mer om i kveld hva det er for noe. For det er noe veldig spesielt noe. Altså, jeg er med andre ord urettferdig. Det er en del av den første delen her. Altså at det at alle har syndet og mangler Guds herlighet gjør meg til urettferdig. Jeg er ikke rettferdig, jeg er urettferdig. Jeg mangler en rettferdighet. Og så blir jeg altså rettferdiggjort. Han gjør meg rettferdig for intet. Det skjønner vi gratis. Av hans nåde. Og det vil si, nåde er ufortjent. Sånn at hvis du får en følelse av at jeg tror ikke jeg fortjener frelse, da er du på spor av det. Hvis du opplever at jeg møtte en Gud som påstod at han elskte meg, men jeg fikk en følelse av at jeg tror ikke han vet hvem jeg er, for hadde han visst hvem jeg var, så tror jeg ikke han hadde gjort det, da er vi på spor av hva det der ufortjent betyr. Så det er det som å tenke at jeg kunne håpet at jeg kom dit hen at jeg kjente at jeg fortjente nåden. Da har vi misforstått hva nåde er. Altså nåde vil alltid kjennetegnes av at jeg kjenner på dette fortjente jeg ikke. Det er noe sånn fantastisk ufortjent med det. Så altså jeg blir rettferdiggjort for intet gratis av en ufortjent gave ved forløsningen i Kristus Jesus. Han har født oss på ny. Han har satt oss fri, Jesus Kristus. Dette er et vers som du kan ta til deg hvis du vil. Du kan faktisk i Jesu navn si, dette verset, Gud, vil jeg ha, for du har sagt at alt ditt er mitt. Jeg vil ha det verset. Og så vil jeg ta det med meg hjem. Jeg vil ta det med meg inn i sjela mi, inn i livet mitt, inn i hverdagen min, inn i den dårlige samvittigheten min, inn i den manglende sikkerheten min. Er det ikke med? Gjør det. Les det for eksempel 60 ganger til dagen i 10 år. Jeg garanterer deg det kommer til å gjøre noe med deg. Du trenger ikke lese så mange ganger en gang, men du skjønner hva jeg mener. Bare heng på det. Heng på det verset. Dette du har sagt, Jesus. Du har sagt at det ikke er noen forskjell. Du har sagt at alle mangler Guds herlighet. Så når jeg kjenner på det, så er jeg på en måte i overensstemmelse med Bibelen. Jeg kjenner på det. Jeg gir deg rett i deg, Gud. Jeg kjenner på det der første delen av dette her. Og så har du sagt noe annet, som jeg ikke kjenner så mye på, men jeg har lyst til å kjenne på det. Jeg har lyst til at det skal være sant. Jeg har lyst til å eie det. Jeg har lyst til å få det. Og det er det at jeg kan også bli rettferdiggjort av intet ved hans nåde, ved forløsningen i Kristus Jesus. Så henger du på det. Så frelsen er bedre enn vi tror. Veldig mye bedre enn vi tror. Det å være frelst er mye større og rikere og djupere og herligere enn vi noen gang kommer til å forstå. Her på jord i hvert fall. Sånn at Gud gjør mer enn å benåde oss når han tilgir oss. Det er et poeng. Gud rett og slett anser deg ikke lenger som urettferdig, men som rettferdig. Dette skal vi si litt mer om. Altså, nummer en, Gud gjør mer enn å benåde oss når han tilgir oss. Og nummer to, Gud anser deg ikke lenger som en urettferdig, men som rettferdig. For å ta en ansetning, jeg kommer tilbake til de to andre. Dette er sånn en
gøy setning. Dette ikke et bibelvers, men det på en måte kunne vært det. Det på en måte en oppsummering av mange bibelvers. Men Jesus ble behandlet som om han var oss, for at vi skal bli behandlet som om vi var han. Er det ikke med? Det på en måte det Bibelen forteller om frelsen. At Jesus gikk i døden for oss, Jesus tok straffen for oss, Jesus ble dømt i stedet for oss, Jesus ble skyldig i stedet for oss, ja, han ble gjort til synd, står det. Så Jesus ble behandlet som om han var oss, for at vi skal bli behandlet som om vi er han. Så når du står i Jesu navn, foran Gud, i bønn eller her og nå, så kan du tenke og vite at ifølge Bibelen, så kan jeg nå stå foran Gud som om jeg var Jesus. Med hans rettferdighet, hans renhet, hans sønn-far-forhold, hans gode samvittighet, er du ikke med? Hans sitt gode forhold til far sin. Det er det vi snakker om her. Ikke på liksom, men på ordentlig. For at Jesus ble behandlet som om han var deg, for at du skal bli behandlet som om du er han. Nå og i all evighet. Så det som gjør deg til et Guds barn, er at du blir tilregnet en rettferdighet som du ikke har, mens du ikke blir tilregnet den synden som du har. Er det helt tungvint? Det er nesten så det er tungvint. Men altså, det er utrolig god setning. Dette er gamle setninger som folk før som har lest Bibelen tenkte at vi skal ta 100 sannheter i Bibelen, og skal vi sette det på et par kjekke vers. Nesten som en slags trosbekjennelse, er du ikke med? Dette er sånn oppsummerte sannheter i Bibelen. Det som gjør deg til et Guds barn er at du blir tilregnet en rettferdighet som du ikke har, mens du ikke blir tilregnet den synden som du har. Så du får deg det. Det er altså en som gir deg noe som ikke er ditt, og så tar han skylde for noe som er ditt. Det er en slags plassbytte og skyld, bytte av skyld, bytte av ansvar, bytte av skam som skjer. Så rettferdigheten, den har jeg ikke, den blir tilregnet meg. Synden som jeg har, den blir ikke tilregnet meg. Så Luther har sagt, eller var kanskje Melanchthon som skrev det, Gud anser oss i Kristus som om vi aldri hadde syndet. Og her er det et ord som, jeg vet ikke om du ikke bruker det ofte, jeg gjør ikke, det er det som jeg kommer ifra, det kanskje handler litt om miljø og kultur, men anser, det ordet anser, er ikke et ord jeg bruker til vanlig. Men her er poenget at vi kan ikke si at Gud ser oss i Kristus som om vi aldri hadde syndet. Det kan være en litt sånn farlig setning å si at Gud ser oss. Gud ser ikke lenger synden min. Det kan vi si noen ganger. Hvis vi legger godviljen til, så er det helt riktig å si. Det er evangelisk rett å si. Men Gud ser jo også at jeg synder. Altså, hvis jeg hører Jesus til, hvis jeg er kristen, hvis jeg er født på ny, og så gjør jeg synd, så lærer vi at Gud ser egentlig at jeg gjør den synden, ikke sant? Sånn at det blir ikke galt å si det at for en kristen så ser aldri Gud at vi synder. Jo, han gjør det, men han tilregner deg ikke straffen for den synden. Er du med? Han anser oss i Kristus som om vi aldri hadde syndet. Er det et bedre ord eller anser, så vil jeg gjerne ha det ordet. Hvis noen har et mer moderne ord eller bygdeord for det, vil jeg gjerne ha det, dialektord for det. Så Gud anser ikke, han vet bedre. Gud vet at jeg er en synder, han vet hvem jeg er. Og han ser når jeg gjør ting som ikke er som det skal. Men han anser meg ikke lenger. Han tilregner meg ikke den skylden. For jeg hører Jesus til. Og det vil han anser oss som om vi aldri hadde syndet. Og da kommer jeg inn litt på det med benåding. For det at dette er et ord som blir brukt i rettsvesen og juss og litt sånn i dagligtale. Og ordet benåde vil jeg tro de fleste kjenner til, å være benåde. Og ordet det å være benåde vil si å ikke bli straffet for et lovbrudd som du har gjort. Så hvis eksempel du gjør et annet lovbrudd, som du gjør et lovbrudd, du blir tatt for lovbruddet, og så blir du benåde, det vil si at du slipper straffen av en eller annen sprø grunn. Ikke sant? Av en eller annen grunn, så de som da tok deg og som har myndighet sier at vi skal benåde deg, du skal slippe å ta straffen for det du har gjort. Da er du blitt en benådet trafikksynder, for eksempel. At jeg ble egentlig tatt sånn og sånn, og så ble jeg benådet utenfor en situasjon, bla bla bla, så ble jeg benådet. Men fortsatt er det sånn at vi kan si, vi vet at du gjorde det. Det var du som gjorde det. Du
Du ble bare benådet, og det er ikke bare, du er jo kjempeglad for det, men det henger fortsatt ved deg da, det var du som gjorde det. Men det å bli rettferdiggjort, som det står i Bibelen at kristne blir, og som blir tilbudt til ikke-kristne, det å bli rettferdiggjort, det er at du er beskyldt for noe, men du går fri for det du ikke var skyldig. Er du ikke med på forskjellen? Sånn at når du blir tilgitt synde som du har gjort, så gjør Jesus mer enn Gud gjør mer enn å benåde deg for det. Han teger å straffe Jesus i stedet for, og så er synden sonet, og da er det ikke lenger, synden er gjort opp, straffen er betalt. Så du er mer enn benådet, du er benådet, og så er du satt fri. Som om du ikke har gjort det. Sånn at det er så vilt det jeg snakker om nå, at en dag når du da skal stå på dommens dag, sant, det er med som Bibelen, det er med Larsen i første timen, da skal ikke du med sånn akkurat så vidt slippe inn i himmelen. Det er sånn, ok da, du har gjort såpass, ja, ok da, men du skal med sånn likevel. Sånn, nei, det er sånn at du er rettferdig gjort. Du passer inn i himmelen sammen med Gud. Gud anser deg i Kristus som om du aldri hadde syndet. Og det gjelder nå også, det er ikke bare på dommens dag, men da skal du virkelig få sett det. Sånn 100% rett i ansiktet på dere. Men nå hører vi det, og så tror vi på det, og så stoler vi på det, og så lever vi etter det. Og vi opplever det, og vi kjenner litt på det, ikke sant? Det høres bra ut. Og Bibelen er full av sånne vers som forteller, på mange forskjellige måter forteller at sånn er det. Så en kristen er mer enn å være benådet. For en benådet, han går og vet at det var jeg som gjorde det. Jeg bare slapp å få straff. Men jeg er mer enn det. Jeg er forbi det. Jeg er rettferdiggjort. Straffet er gjort opp. Det er ferdig. Som om at du ikke er skyldig. Så Jesus mer enn benåde dine synder. Gud frikjenner deg. Du er fri. Gamle dager er forbi. Gamle historier er forbi. Det som du gjorde i går er forbi. Du kan begynne på nytt. Det er som om det aldri har skjedd. Jeg mener det jeg sier nå. Jeg kjenner at jeg tenker på at er det så... Dette blir kanskje for vilt det jeg sier nå, men jeg mener det faktisk. For det er Bibelen sier det. Så du kan stå framfor Gud som ren, som uskyldig, som rettferdig, som uten skyld. Det er det Jesus Kristus har gjort for oss. Og her er et kjernevers for meg. Det har vært i forferdelig mange år. Første gang jeg hadde meg som en andakt om dette bibelverset, da var jeg sånn 19-20 år og reiste i team og hadde møter på Tryggheim. Dette var sånn i steinalderen en gang, 90-tallet en gang. Og da skal man ha sånn morgenandakt i en haug med klasser hver morgen, og da fant jeg dette verset, og så jeg en ting der og da. At wow, det kan jeg si noe om. For det passte med sånn som jeg hadde opplevd akkurat da. For her står det, vi leser verset først, Romerbrevet 5, 1-2. Og her er det jo gøy å se at da vi nå er rettferdiggjort av tro, det er ikke noe sånn vi skal bli en gang, et løfte langt frem i tid eller sånn. Nei, det er noe som er nå. Da vi nå er rettferdiggjort av tro, har vi fred med Gud ved vår Herre Jesus Kristus. Hør dere, det blir slått fast noe her nå. At da vi nå er rettferdiggjort av tro, har vi fred med Gud ved vår Herre Jesus Kristus. Og så kommer det en setning til som er sånn, litt sånn dobbel, eller sånn, nesten tungvind. Ved ham har vi også ved troen fått adgang til denne nåden som vi står i. Får du ikke med deg setningen? Det er sånn en dobbel setning på en måte. Ved ham, altså Jesus Kristus, har vi også ved troen fått adgang til denne nåde som vi står i. Og da gikk det opp for meg en ting. Jeg husker det veldig godt. Jeg var inne i en sånn elektroklasse på Tryggheim, og husker at jeg hadde brukt en overhead. Vet du ikke hva overhead er? Okay. If you don't use your head, use overhead. Sånn en boks med lys i. Og jeg husker at jeg brukte den boksen med lys i, så sa jeg til klassen, la oss si at denne boksen med lys i, denne overheaden, la oss si at dette er Guds nåde. Sånn tenker noen at Guds nåde er, sier jeg. Så det er akkurat som at de får greie på det, at du lever ikke som du skal, du er skyldig for Gud, men her er det nåde å få. Men da må du komme bort og få den nåden. Jo, og så hører noen at det var jo bra å vite at jeg kan gå til en plass og få nåde, og så går du bort og få nåde. Så jeg at mange klassen fikk med seg det og kjente igjen det, at det høres jo riktig ut, sant? Dersom vi bekjenner våre synder, så er han trofast og rettferdig, så han tilgir oss våre synder, og så videre. Så det er litt make sense på en måte. Jeg går bort til Guds nåde, overheden, og så får han nåde. Og så, da videre, så blir det fort tanken at, men når jeg har fått nåde, så går jeg ut igjen.
og leve mitt liv, til jeg trenger Guds nåde igjen, da går jeg bort her, og så får jeg nåde igjen. Du med? Sånn tenker noen om nåde. Og det ikke helt feil. Det ikke sånn. Det ikke sånn at det sånn alldeles bom. Men det verset her forteller noe annet. Ved ham har vi også ved troen fått adgang til denne nåden som vi står i. Så det som er saken er at egentlig er det sånn at jeg kommer inn i dette rommet her. Hele dette rommet her er nåde. Alt i rommet her er nåde. Når jeg søver, når jeg eter, når jeg er på do, når jeg jobber, når jeg er lei meg, når jeg er trist, når jeg er sinnet. Hele livet mitt er omgitt av nåde. Jeg står i nåde. Jeg går i nåde. Alt er nåde. Det er, sånn er det å høre Jesus det. Og så kommer det i tillegg da. I tillegg, som ikke det var nok at jeg går og vasser i nåde, så har jeg fått tilgang til han i tillegg. Så ofte må jeg bort, og så må jeg høre helt konkret, Gud, kan du tilgi meg den synden? Kan du tilgi meg den tingen? Kan du hjelpe meg med den tingen? Og så gjør Gud det. Er du med? Sånn, det er helt vilt, det, sånn som du heter, du som gjør Jesus det. Det er nåde over nåde. Du er tilgitt. Du er Guds barn. Du er fri. Du er frikjent. Du er uskyldig. Du er rettferdig. Og så i tillegg da, har du fått adgang til den nåden som du står i. Og derfor er det sånn at kristne gjør det. Så det er dermed at vi går att og frem til nåden. Det er på en måte ikke teit å gjøre. Kristne gjør det. For det er jo helt fantastisk å høre enda en gang at du er tilgitt. Helt konkret inn i livet ditt. Ting som på en måte gjelder deg og Gud, kanskje. Ting du vet at det her sliter jeg spesielt med. For tiende gang, eller tusende gang, eller første gang. Ikke vet jeg. Jeg vil høre det om akkurat denne søndag. Jeg vil vite at han elsker meg akkurat nå. Og så får du nåde, og så ser du, oi, jeg står jo faktisk i nåde nå. Det er helt fantastisk. Og for ikke lenge siden, så snakket jeg med en fyr. Og så... Altså han var ikke sikker på hvordan det her var med om han hører Jesus til og sånn. Det verset der løste han i, sånn, i løpet av, jeg tok ikke tida da, men si 32 sekunder, eller 1 minutt, eller jeg vet ikke. Så du bare at han strålte og sa han, takk, nå ser jeg det. Sånn kan det fungere noen ganger. Og så er det en lang salme her, jeg tror, hvor mye er klokka nå? Jeg tror jeg skal bare gå litt fort. Salme 84. Merkte du ikke den? Salme 84, veldig bra salmer, men jeg har egentlig bare ett poeng, og det har jeg skrevet med rødt her. Så da, hvorfor ikke like godt bare å gjøre det? For der sier salmisten sånn da, for Gud Herren er sol og skjold. Herren gir nåde og ære. Han nekter ikke dem noe godt som vandrer uskyld. Og poenget mitt her er, Herren gir nåde og ære. Der har vi noe av det samme igjen. Når Gud tilgir deg, så kunne han på en måte ha gjort det der vi snakket om i sted. Benåda deg, ikke sant? At du var da en synder som hadde på en måte sluppet og tatt straff for. Men så var det identitet. Hvem er du? Jo, jeg er en synder som slipper straff. Hør på den. Men her som er mer. Gud sier mer. Jeg gir deg nåde, det der. En synder som slipper straff. Og så gir jeg deg ære. Hva er det for noe? Det er på en måte å reise deg opp, og du kan begynne på nytt. Sånn er Gud. Og det er veldig viktig dette her. Gud gir deg nåde og ære. Du kan få tilbake igjen på en måte selvrespekten, skulle jeg si. Du kan reise opp ryggen, du kan begynne på nytt. Det er helt fantastisk. Gud gir nåde og ære. Og så skal jeg ta helt til slutt den. Helse hjem en del. Er det mange spørsmål, Eilert? Ja. Jeg har en ting ut til deg som sier at jeg kan ikke tro. Det er noen som sier at jeg kan ikke tro. Og da har jeg, og kanskje du har noen venner som sier at jeg kan ikke tro, jeg får ikke til å tro, jeg kan ikke tro, eller tro meg ikke god nok, eller det er en typisk måte å si et eller annet sånt på, jeg kan ikke tro. Og da har jeg et tips til du som sier det, eller til vennene dine som du snakker med om Jesus, at da kan du spørre dem tilbake, hvem er det du ikke tror på? For ofte kan vi henge oss opp i vår egen tro, vår egen opplevelse av tro, på en måte, jeg kan ikke tro. Og da kan det være litt kult hvis du vender det motsatt og sier, hvem er det du ikke tror på? For da vil ofte de si, nei, du misforstår, det var ikke det jeg sa. Det var ikke hvem jeg ikke trodde på, men jeg som er ferdig til å tro. Ja, men hvem er du ikke ferdig til å tro på? Og da tvinger du deg inn en tanke som jeg holder på med nå. At de må på en måte vende seg vekk fra sin egen opplevelse av tro, eller sin egen opplevelse av manglende tro. Og så vender de seg bort til en som da sier, tro på det. Vil du tro på at jeg rettferdiggjør syndere? Vil du tro på at jeg elsker deg, selv om ikke du fortjener det?
Er du med på den? Tror du at Gud kan rettferdiggjøre deg? Og da på en måte tenker jeg, ja, jeg tror jo på at Gud, jeg tror ikke at Gud lyger. Nei, så bra. Skjønner du hva jeg mener? Du egentlig vrider vekk ifra, å, jeg får ikke tro som jeg skal, de andre tror bedre enn meg, og de andre forteller om ditt og datt. Og, så blir jeg opptatt av min tro, eller ofte min manglende tro. Så troen, en kristen tro, og det gjelder jo all tro også, den tror jo på noe. Det er jo hele poenget med jeg tror. Og vi tror på Gud, han som elsker syndere, og rettferdiggjør den ugudelige. Spørsmål nummer en som er kommet inn på den linken på Facebook-siden, som du ikke fortsatt kan bruke i et par minutter. Hvordan kan jeg vite at kjennetegnet på en kristen, som du nevnte, ikke bare kommer fra oppvekst og miljø? Forferdelig godt spørsmål. Hvordan kan jeg vite at det er kjennetegnet vi snakket om, at ikke bare er at jeg oppfører meg? Og da svarer jeg tilbake at det kan jeg faktisk ikke vite. Hvis noen her inne vil lure meg, og jeg ikke lever veldig tett på deg, så vil du helt klart klare det. Uten problem. Og jeg kommer ikke til å prøve å avsløre deg en gang, skulle jeg si. Det er ikke jobben min. Så hvis du bare har lært god oppdragelse av foreldrene dine, eller menigheten din, eller sånn, og på en måte vet alle triksene for hvordan en kristen ser ut, så vil du lure meg. Kanskje jeg vil tenke at du ser veldig kristen ut, så jeg vil kanskje lure litt av den grunnen. At hvis du på en måte... Du kan bli for perfekt, kanskje, det er mulig det. Men, nei, men skjønner du ikke? Nei, da kan du ikke lure meg. Og du kan faktisk lure deg selv, tror jeg. Så på en måte, hvis vi bare tenker sånn ytre kjennetegn, det som kan ses på utsiden, så er det null problem for å lure meg. I høyeste grad. Men hvis du begynner å leve nærme meg, hvis jeg og deg begynner på en måte å dele vitnesbyrd med hverandre, og snakke med hverandre om Jesus, og be med hverandre og sånn, da vil du og jeg veldig fort høre hvordan vi egentlig er det. Ikke sant? Da vil det fort bli sånn at jeg begynner å høre noe bra eller noe ubra, på en måte. Men hvis du går inn for at du vil lure meg, så kan du selvfølgelig be bønne som en eller annen fyr har bedt før, som er veldig bra, og så hører jeg på den, og så gjør det veldig bra ut. Så kan du ha en stemme som gjør det bra ut, og så kan du ha bevegelser som er fine, og så... Ja. Det er helt ærlig. Og jeg tenker at det er et problem i kristenmiljø, at vi kan lære hva det vil si å være kristen med bare å kopiere de andre. Og derfor ser du ofte at menighetene, i en menighet er det ofte veldig sånn like ting som gjelder. Noen plasser er de sånn stemme som er sånn. Og sant? Går du der, så vet du det at skal jeg passe inn her, så bør jeg legge til den. Sant? Så andre plasser er sånn, det er bare sånn, det er godt, det er sånn, og det er sånn, og sant? Ja, så gjør du det. Så vi er veldig sånn lette til at her må vi passe inn, og så går vi som de andre, og så gjør vi som de andre, og så, ja. Så derfor er det sånn, det kan være en svakhet med kristne miljø, at vi er litt for like hverandre. Og ofte er det et tegn på usikkerhet at jeg må kopiere deg. Det er ofte et tegn på usikkerhet at jeg tør på en måte ikke, hvis jeg bare skal liksom, si en hjelp inn i det, så er det, nummer en er, jeg tror det er litt greit. Jeg tror jeg er en plagsom fyr når det gjelder dette her, for jeg kan finne på at nå skal jeg ikke gjøre som de andre. Sånn. Og det er poeng med det, egentlig. Men ikke sant på en måte, sant? Så det blir sånn protestkveld, ikke sant? Det er jo heller ikke vitsig, så jeg ser jo den at hvis folk for eksempel går med kle på møtene, så hvorfor ikke gjør du det jo da? Det blir rart å ikke gjøre det. Så jeg ser det er visse sånne normer. Men jeg tenker, mitt spørsmål inn i det spørsmålet her, eller min ting inn i det her, er altså at hvis du kan stå innenfor Gud og være fremodig innenfor Gud med å gjøre sånn og sånn og sånn, hvorfor i all verden skulle ikke du kunne gjøre det innenfor meg? Er du med? Og det må jeg tenke for meg. Hvis jeg kan gjøre sånn og sånn, eller mene sånn og sånn, eller tenke sånn og sånn, eller ikke gjøre sånn og sånn innenfor Gud, hvorfor skal ikke jeg være sånn innenfor mennesker? Så det er et problem jeg må ta på alvor, og du også. Altså at jeg må frykte Gud mer enn mennesker. Og det er på en måte en sånn nøkkel til sunne kristne miljø. At vi kristne frykter først og fremst Gud, og ikke de andre. Og på den måten så kan vi være med på å frigjøre hverandre. Og så er det selvfølgelig likevel sånn, det er noen sånn kulturelle regler og koder som er sikkert helt greie å holde, som ikke er hykleri, liksom, ikke sant? Ja, selv om vi så finner jeg grenser da. Så ja, det går an å bare være godt oppdratt.
og ingen vil noen gang tenke at ikke du er kristen. Ja, det går an. Så det er et problem. Så vekkelsesforkynnelse, den på en måte skjer gjennom det, altså inn i samvittigheten din, og så skreller av greiene dine, det ytre, og så på en måte ferdig med Gud å gjøre, inn i hjertet ditt. Ja, neste spørsmål, det er litt i samme gata faktisk da. Det er på en måte, hvordan skal jeg forholde meg, eller ja, hvordan skal jeg forholde meg, eller hvordan skal jeg si til noen som da ikke har disse kjennetegnene på kristne, men som kaller seg kristne, ønsker å være kristne. Er du ikke med på den? Altså, hvordan skal jeg forholde meg til hvis jeg har da noen i min gjeng der, som sier at jeg vil være kristen, og de kaller seg det, og så ser jeg at her er det mange ting som ikke stemmer. Hvordan skal jeg gjøre det? Og da tenker jeg for det første, hvis vi da snakker om en menighet, at dette er i menigheten din, altså i det fellesskapet der du hører til. Det er ikke på bussen liksom, på vei til videregående, men det er i menigheten din. Da tenker jeg at da har du et særskilt ansvar for hverandre. Da sier Bibelen veldig mye om at jeg har ansvar for mine brødre og søstre. Og da er det ikke for å pirke på dem, for å være stygge med dem, for å holde dem nede, men da er det bare sånn rett og slett at jeg må kjenne på at dette har jeg et medansvar for. Det er noen som sitter igjen etter møte, eller jeg treffer noen av de som jeg går i menighet med, som sitter og snakker drit om hverandre, baksnakker for eksempel, legger ut rykter, og de bryr seg ikke. Det er klart det er et problem, ikke sant? Så må jeg finne hvordan skal jeg gjøre med dette? Jo, jeg kjenner ikke et ansvar for det jeg også. Så må jeg finne en måte å... Ja, jeg har et medansvar. Men det kan være noe annet hvis det er sånn som at noen kan begynne å få en slags følelse av at de har ansvar for å slå ned på alt som finnes av ting rundt seg i fylket sitt, eller sånt, så kan det bli at det blir bare dumt og negativt, ikke sant? Men hvis jeg ser at disse folkene har jeg noe med, da tenker jeg at da må jeg ta et ansvar, snakke med dem, og ikke minst be for de har omsorg for dem. Og jeg håper det for min del, dette har jeg sagt på Logos før, hvis du ikke ser at jeg lever i strid med Bibelen, så håper jeg at du ikke kommer og snakker til meg om det. Helt ærlig. Jeg har blitt lei meg hvis ikke. Og så håper du ikke gjør det på en grei måte. Det håper jeg. Ikke sant? Hvis du ikke får det til, så hadde jeg sett pris på det. Ikke henge meg ut unødvendig. Men jeg håper det at hvis du vet at det er noe som ikke er som det skal i livet mitt, så håper jeg at du kommer og snakker til meg. Spør meg om det. Stemmer det? Jeg har hørt det og det. Det tenker jeg. Det hadde jeg opplevd som en hjelp. Håper jeg. Ja, denne tenkte jeg faktisk på når jeg sa det. Dette var et bra spørsmål. Hvordan kan jeg vite at alt er blitt nytt? For det hadde jeg jo på en, ikke sant? Jeg sa at for en kristen er alt blitt nytt. Hvordan kan jeg vite det når jeg alltid var kristen? For det tenkte jeg faktisk på når jeg sa det. At skal jeg kommentere det nå? Men da gjør jeg det nå. For det er jeg helt enig i. Det er ikke et, for veldig mange av her inne, så er det ikke et før og et etterpå. Sånn at før var jeg i syndens pøl, men nå er jeg bare i dens... Knøl, jeg kommer ikke på noe, men du kan skjønne. Det er ikke sånn, jeg kan ikke sånne gamle sanger, men du kan skjønne. Det er ikke alle som kan si det, før levde jeg sånn og sånn, men det gjør jeg ikke lenger. Mange sier at nei, faktisk så er det ikke et før at nå på den måten. Verken at jeg levde i noe veldig synd og noen greier, ikke noen sånn fæle historier å snakke om. Og, ikke sant? Og det er bare vår sånn. For veldig mange er det sånn. Ikke for alle, men for veldig mange er det sånn. Men poenget her er det at det er noe nytt i forhold til de som ikke er kristne. Det er poenget mitt da. Altså, du kjenner på at jeg har noe som er nytt i den forstand. Det hører ikke denne verden til. Det er annerledes. Er du ikke med? Det er egentlig ordet betyr. Det er noe som er nytt. Jeg gjør allting nytt. Så du går og bærer på det vi kaller for gamle Adam. Ikke sant? Altså, det er den gamle fallende naturen, kjødet, som ikke har lyst til å elske Gud, og som har lyst til å gå sin egen vei, og som hører like gjerne på dårlige røster som gode røster, og så videre. Den går du og bærer på. Men så, når du, i og med at du hører Jesus til, om du alltid har gjort det, så kjenner du at det er noe nytt hos meg også. Som blir fornyet hver dag. Hver dag blir det noe som blir fornyet hos en kristen. Så det er noe nytt, og noe nytt, og noe nytt. Forny i meg. Er ikke det sånn? Forny i meg. Forny stadig i meg. Det er en bønn på en måte. Be til Gud om at du må fornye ånden i meg på en måte. Så det er, sånn sett er det noe nytt for alle. Men så er det da noen også, og det er vanvittig viktig at det er noen som også kan vitne om det er mye sånn tydeligere før og nå. Altså at det ultimate beviset for hvilke andre mer sånn vanlig dødelige, altså hør på han, hør på hun som har opplevd det sånn, og så bekrefter det noe vi også kjenner til.
Vi kjenner på det samme, på de der dødskreftene, det nedbrytende, og så kjenner vi på noe livgivende, og noe nytt, og noe hellig. Men ja, så noen sitter og tenker at det hadde vært mye bedre å ha en fortelling om før og nå. Så det vet jeg har tenkt noen ganger før på sånn yngreskveld, sånn, da kom noen og vittne om at de hadde levd sånn og sånn før, og ikke var kristne og sånn, og så ble de kristne, så kjenner jeg, tenk å ha en sånn fortelling, men da måtte jo nesten ha det liv de hadde også da. Og det hørtes ikke så kjempekjekt ut, det heller. Ikke sant? Sånn at jeg er veldig glad i sånne vitnesbyrd, men jeg tror jeg må ha noe, jeg må ha noe større vitne om allikevel, altså at det er en som er frelst meg sammen med hvordan jeg levde. En som er rettferdiggjort meg.